Vi skal i denne forelesningen gjøre oss nærmere kjent med noen begrep som brukes innenfor målemetodikk i vitenskapelig arbeid. Målinger er en måte å forstå, evaluere og differensiere egenskaper til personer og objekter. Og hjelpe oss dermed å kommunisere informasjon i objektive termer, slik at vi får en felles forståelse av hvor mye eller hvor lite. Gjennom målinger kan vi oppnå en større grad av presisjon i denne forståelsen, slik at vi kan beskrive egenskapene i henhold til deres kvantitet, nivå, kapasitet eller kvalitet. For eksempel kan vi angi at blodtrykket er 180 over 10 i stedet for å si at det er høyt. Vi kan si at pasienten klarer å flekse armen 60% i stedet for å si at han har begrenset bevegelighet. Når vi snakker om målinger i forskning, så kommer vi ikke utenom begrepene enhet, variabel og verdi. Enhetene er de personene eller objektene vi ønsker å vite noe om. For eksempel pasienter med en spesiell sykdom, eller det kan også være objekter som en spesiell skjermtype for visning av diagnostiske bilder. En variabel er en egenskap som varierer fra person til person, eller fra objekt til objekt, og som dermed kan differensiere eller skille individene eller objektene fra hverandre. En variabel representerer en egenskap som har mer enn én verdi, oftest mange. For eksempel har variabelen kjønn 2 verdier, og variabelen diagnose kan ha flere verdier. Og variabelen vekt og stråledose kan ha utallige mange verdier. Verdier betegner variablenes kvantitet eller kvalitet. Når det gjelder kvantitet, så vil for eksempel 30 år, 65 kilo, 40 grei si noe om størrelsen på variablene alder, vekt og stråledose. Numrene har en matematisk mening fordi de representerer en kjent størrelse. For kvalitative variabler bruker vi tall kun for koding. For eksempel kan vi for variabelen kjønn kode mann med 0 og kvinne med 1. For sivil status kode gift med 1, samboer med 2, skilt med 3 og så videre. Men numrene her har ingen kvantitativ mening. En verdi forteller hvor mye av variabelens egenskaper som er representert. Ut fra hvor mange verdier variablene kan ha, kan de deles inn i 3 hovedgrupper. Kontinuerlige variabler kan teoretisk sett innta alle mulige verdier langs et kontinuum innenfor et definert område. Høyde, vekt, areal og volum er eksempler på kontinuerlige variabler. Diskrete variabler kan beskrives bare i hele enheter, for eksempel antall hjerteslag i minuttet, eller frekvens på mosjon. Denne variabelen har 5 verdier. Når variabler har kun 2 verdier, kalles de for dikotome. Kjønn er en naturlig dikotom variabel. Andre variabler kan gjøres dikotom ved at de reorganiseres til 2 grupper. For eksempel kan mosjonsvariabelen over deles inn i de som mosjonerer en gang i uka eller mer, og de som mosjonerer sjeldnere. Avhengige og uavhengige variabler er også begreper som du bør kjenne til. En avhengig variabel er den variabelen vi vil forklare variasjon i eller effekt på. Denne variabelen er endepunktet og er avhengig av eller påvirkes av uavhengige variabler. For eksempel kan en studie se på hva som kan forårsake kardiovaskulær skade etter behandling for brystkreft. Kardiovaskulær skade er da den avhengige variabelen. De uavhengige variablene er variabler som er assosiert til eller kan forklare eller predikere variasjon i den avhengige variabelen. I dette eksempelet kan det for eksempel være hvilken type hjertetoksisk behandling pasienten har fått, for eksempel kjemoterapi, strålebehandling, etc., og hvor mye behandling pasienten har fått. Vi vet også at komorbiditet, dvs. Andre kroniske sykdommer, og røyking kan være assosiert til hjertesykdommer, så de er viktige uavhengige variabler å ha med. Det kan også være interessant å se om fysisk aktivitet har noen påvirkning på utvikling av hjerteskade. Disse variablene kalles uavhengige fordi de ikke kan påvirkes. Enten har du andre kroniske sykdommer eller ikke, enten røyker du eller ikke. Verdiene er på en måte gitt.
Den avhengige variabelen, som kardiovaskulær skade, kan derimot påvirkes og avhengig av verdiene på de uavhengige variablene, behandling, komorbiditet, røyking og fysisk aktivitet. Variablene må defineres på en måte som forklarer hvordan de kan brukes i en studie. I forskning så skiller vi mellom konseptuelle og operasjonelle definisjoner. En konseptuell definisjon beskriver variabelen i generelle termer, uten noen spesiell referanse til den metodiske bruken i en studie. Kardiovaskulær skade et eksempel på en sånn definisjon. En operasjonell definisjon derimot definerer en variabel i henhold til dens unike mening innenfor en studie. Den operasjonelle definisjonen må være så godt beskrevet at andre forskere skal kunne replikere prosedyren i sine studier for å kunne sammenligne resultat. I vårt eksempel må vi derfor definere hva vi legger i begrepet kardiovaskulær skade for, og hvordan vi planlegger å måle dette. Vi definerer tidlige tegn på kardiovaskulær skade ved hjelp av to variabler som beskriver hjertets pumpefunksjon, eller ejeksjonsfraksjon, EF. Det ene er EF på under 50%, eller det andre er en reduksjon i EF på 10% i løpet av det første året etter behandling. Men det er ikke nok å beskrive hva vi skal måle, altså EF. En god operasjonalisering krever også at vi nøye beskriver hvordan vi skal måle den, beskriver undersøkelser og hvordan undersøkelsene utføres, hvilke protokoller som skal brukes, etc. I denne studien skulle vi måle EF med både MR, MUGA-scan og ekokardiografi. Videre så bør man beskrive undersøkelsens egenskaper i forhold til egnethet, sensitivitet og spesifisitet i forhold til den aktuelle bruken. Du finner mer informasjon om operasjonalisering av variabler på denne lenka. Til slutt skal vi gå gjennom det som kalles variablenes målenivå, som en hierarkisk klassifisering etter variablenes egenskaper og kjennetegn. Hvilke målenivå variablene har er bestemmende for hvilke statistiske analyser som kan anvendes. Vi har fire målenivå: nominal, ordinal, intervall og forholdstallsnivå. Vi skal kort gå gjennom de tre mest brukte av dem. Det laveste nivået kalles nominalnivå, også kalt klassifiseringsskalaen. Personer eller objekter klassifiseres i kategorier etter gitte kriterier. Kjennetegnet er at verdiene er en merkelapp eller et navn. Verdiene er gjensidig utelukkende og kan ikke rangeres på en logisk måte. De angjør kun om enhetene er like eller forskjellige fra hverandre. Variabler på nominalt nivå er for eksempel kjønn eller sivil status. Ordinal betyr orden. Målinger på ordinalt nivå krever at kategoriene er gjensidig utelukkende og kan rangeres på en logisk måte. Verdien uttrykker grader, kvalitet eller posisjon i en serie. Mange kliniske måleinstrument som Patient Reported Outcomes, eller PROS som det kalles, er basert på denne skalaen. Et eksempel er et internasjonalt standardisert mål på helseoppfatning, hvor pasienten selv rangerer sin helse på en skala fra 1 til 7. Det høyeste målenivået kalles forholdstallsnivå, eller ratio scale. Dette målenivået har i tillegg til en gjensidig utelukkende og en logisk rangering av verdier, også en eksakt avstand mellom hver verdi. Det gir mening å si at 50 er dobbelt så mye som 25. I tillegg har skalaen et fast nullpunkt. En score på null betyr totalt fravær av hvilken som helst egenskap som måles. Variablene på forholdstallsnivå er for eksempel alder, vekt, stråledose, volum, svertning på et røntgenbilde osv. Med data på dette målenivået har du stor fleksibilitet i forhold til statistiske analyser.
Du kan lære mer om målenivå ved å gå inn på denne lenka. Ja, da har vi vært gjennom en del begrep som enheter, verdier, uavhengige og avhengige variabler, operasjonalisering og ulike målenivå. Etter hvert som du begynner å ta begrepene i bruk, så vil nok bildet bli litt ryddigere. Det lover jeg.